Mario regjerer kjent fra Ex on the Beach. Bryter helsemyndighetenes retningslinjer. Flere ganger så har du blitt tatt. Det har kommet frem videoer av deg der du er på fest. Hvorfor gjør du dette gang på gang på gang? Jeg går ikke spesifikt inn for å gjøre det. Men vi begynner å møtes og drikker og sånne ting. Og så blir vi flere folk. Jeg vet at det er galt. Jeg la meg flat, og så gjorde feil igjen. Til de som digger deg. Og syns du er en kul type. En kul, kul type. Og ser at, ok, nå er Mario på fest. Da kan jeg også være på fest. Da kan jeg være på fest. Hva har du lyst til å si til de? Hold dere hjemme. Ikke gjør samme feil som meg. Ikke gjør samme feil som meg. Jeg har lyst til å feste, jeg fester. Jeg har lyst til å feste, jeg fester. Mine kompiser, de drikker. Jeg har lyst til å feste, jeg fester. Mine kompiser, vi drikker. Du har blitt catcha. Du legger deg flat. Catcha. Så blir du tatt igjen. Catcha. Du legger deg flat. Jeg lar meg bare flat en gang. Hva skjer på veien til fest nummer 3456? Meg som person er en veldig sosial person. Og når disse tiltakene kom ut av ingenting, så er det veldig vanskelig for meg å bare skjøtte helt down. Det er jo lett å forstå at man er ung. Ting går fort, men dette gjelder millioner. Millioner av unge mennesker. Det er masse russ som ikke får feire russetiden sin. De er med på dugnaden og tar den for laget. Hva har du lyst til å si til de? Hold dere hjemme. Ikke gjør samme feil som meg. Jeg har lyst til å feste, jeg fester. Mine kompiser, vi drikker. Jeg har lyst til å feste, jeg fester. Mine kompiser, vi drikker. Hold dere hjemme. Ikke gjør samme feil som meg. Jeg har lyst til å feste, jeg fester. Og mine kompiser, vi drikker. Jeg har lyst til å feste, jeg fester. Og mine kompiser, vi drikker. Ja, så det var det vi hadde lyst til å si egentlig. Ja.